Hei, og velkommen til en liten video. Den er så liten at det kunne vært på TikTok. Ja, men den kommer ikke til å være så veldig lenge denne, selv om vi har så laget en annen i dag. Så tenkte vi også å lage her, men advarsel, denne her er ikke for de som er under 7 år. Så dere som er under 7 år burde ikke se på dette. Ok, Malone. Skal vi prøve å komme til hverandre? Okay. Vet du hva? Jeg kommer til kjelleren, for jeg vet akkurat hvor kjelleren er. Jeg holder på å bli satt. Nei! Nei! Jeg døde! Jeg er i kjelleren. Søren, jeg var i kjelleren. En feil kjellek. Nei. Au! Nå er jeg ikke i kjelleren lenger. Nei, jeg døde. Nå er jeg i kjøkken. Jeg spånet i... Nei! Nei, jeg døde igjen! Det er dine dødbøk som telles, ikke sant? Hvis du dør en gang nå, og jeg dør en gang nå, så... Videoen er vekk. Ja. Oi da, det var nesten. Litt folk close. Nei! Jeg døde. Runden er over der. Ah. Ja. Ok, da vet vi det. Da må jeg dø. Og da... Men nå gikk jeg inn på noe. Er videoen over? Ja, nå... Jeg må bare prøve å ikke... Nei! Dette var verdens kortigste video, jeg sa jo det. Ja. Jeg TikTok har kortere video. Takk for at dere så på. Ha det!